Velkommen til lørdag. Lørdag, og ikke minst ombord i Situsli, som ligger relativt fint med havn her. Jeg ser jeg trenger å få strømme opp en tamp atte, for at den går... Jeg vet ikke helt hva det er som skjedde for noe her, men vi dunket i brygga nå i stedet for en fender vi har liggende der. Og det var ikke sånn sist jeg gikk ifra. Jeg vet, jeg har knøt en ordentlig knute der, så... Men det er ikke fenderen som har flyttet på seg. Nei, du, jeg tror ikke den. Det er mulig at jeg strammer litt opp på bøtampen der. Men ja. Det er ikke det som var primærgreien vår som går ned. Men det vi har å knote med her er presenningen. Presenningen her festes i sånne her... Hva er det de heter for noe? Ribbeta? Nei, det er... Pegga. Jeg tror ikke. Dette er teknisk sett ribbeta. Pumpe... Men i hvert fall. Og så skal den jo festes der. Men vi ser alle sammen at her mangler det noe. Ingen vet hvorfor den mangler. Det bare popper ut. Ja, jeg vet hvorfor. Men det kan jo være det samme. Jeg har i hvert fall den greien her. Jeg måtte finne meg en ny skruv hjemme, eller en bolt i dette tilfellet. For dette er den som mangler. Som skal stå sånn. Og så var det en treskru som var skruet inn og festet i plastikken. Og med tidens tannhjul og alt mulig sånt, så driver det på å morskne og rakle løst. Og man strammer litt i det her, og vin står og sletter og kommer ned for noe alt. Så er det fort gjort. Men jeg var fan med en erstatningsskruv. Hjemme med en pitteliten søte 7 mm mutter. Som jeg håper er lang nok her. Hvis den ikke er lang nok, så frykt ikke. Jeg har en til. Men jeg har min mest tanke om at den er lang nok. Hvis jeg bare klarer å finne den. Jo, den er lang nok. Akkurat som forventet. Og så er det akkurat sånn jobb at hadde jeg nødt til å sette alene og gjøre det, jeg kan bare stå her og se på. Du er heldig med alle jobber som skal gjøres med den båten. Ja, en mindre heldig på kjøket da. Jeg er også mindre heldig når vi skal skysette og satt på land. For det er du som oftest vasser. Nettopp. Men, skal vi se. Jeg tror jeg har et dertil egnet skrujern ombord også, hvis det ikke er for stort. Neida, det går. Men det går sånn akkurat. Jeg har også verdens minste, søteste lille bakko 7 mm fast nøkkel. Det er noen som skal ut med båten. Ja, det ser ut sånn det. Og det må de jo få lov til. Ja da. Altså, det er jo ikke noe vi kan nekte. Nei. Nei. Selv om man bråker, lurer på denne Volvo Penta ombord i den. Jeg vet ikke. Det ser ikke ut som en Saab diesel. Ja, nei. Jeg har egentlig ikke så veldig mye imot Volvo Penta, men det er bare jeg som får det til å høres ut som jeg har mye imot det. Men det er gode motorer. Det er ikke det. Og det blir kanskje det som blir vår neste motor, for alt vi vet. Ja. Ja, mulig. Mulig, ja, mulig. Vi vet jo ikke. Ja. Selv om vi er ganske fornøyde med Tohatsu så langt. Ja. Den har tjenest gjort godt. Det har den. Har den tjenest godt gjort lenge nok? Nei. Nei. Så, men godt nok. Ja. Problemet med den er at den er litt for liten. Gjeng nå bare. Sånn. Den er litt for liten. Vi skulle ha den 40 hester på denne båten. For således å ha det etter andre. Hva det er for noe med den her, altså? Jeg får den ikke til å gjeng. Jeg får den til å gjeng, men jeg får den ikke til å gjøre det jeg skal. Jo, vi skal ha den 40 hester, for vi kunne bo litt sikrere på skyen. For at så snart det er litt båret, så har vi litt problemer oppe bakom, for å si det veldig mildt. Ja. Så, men jeg skal ta og stå mokkel med det her, og så tror jeg vi kakker på den igjen i det øyeblikket jeg får presenningen klar til å settes på. Rundt om 30 sekunder senere, og her står vi. Yep. I det øyeblikket vi la inn et kutt, så bare, den gjengen, hytt, ferdig. Men jeg har fått stramme opp presenningen på andre siden også. Jeg tror vi har hatt det litt travert da vi kom i land sist. Ja, vi var litt trøtte og sånn. Jeg bare øl litt grann. Men så den er jo klar å få... Det her er litt grann... Den, jeg tror den har trekt seg i vask. Eller noe sånt. Jeg har funnet ut at det var den letteste måten å gjøre på. Og så tar jeg den durten som står der. Og så der. Båtene. Ja. Men vi er glad i den lille båten vår. Å ja da, den har tjenestegjort oss vel og lenge. Men da tror jeg faktisk at vi er mer eller mindre ferdige ombord her. Jeg har fått tappet ut kjølvann, og alt er bare velstand. Så det vi skal ta igjen nå er å bare sjekke at alt er tau og sånt ligger, og så kakker vi på den igjen oppe land her. Klokka er blitt 17.42 når vi er kommet oss hit og til testbordet angiveligvis. Angiveligvis.
Ja, og det da. Nei, jeg har fått gjort et par småting i mellom kleppene her, altså. Anne har stått på og virkelig diska opp, eller skal, klargjort for oppdisking. Uansett hva er det samme. Ikke bare det, men jeg har også sørget for at vi blir å ha rene sengklær. Og ren oppvask. Nå skal det sies at jeg tilbyr meg å være med og ned, men nå er det ikke løst det. Jeg spurte heller om jeg skulle være med og ned, så sa hun nei, og så sa jeg at kanskje det er artig å se meg ned, og så sa hun nei igjen, og så... Det er egentlig bare irriterende når noen står og ser på deg mens du gjør husarbeid. Jeg skulle ikke stå på, jeg skulle stå og jubel og med sånne pompong-tinger. Og... I hvert fall så drev vi på og fikk en hel masse snacks i går, fra Sverige, helt på seg, men teknisk sett via Sverige, noe sånt. De er fra Sverige. Ja, de kjøpt og investert i Sverige og fraktet til Norge. Og dette er den han Jørn har sett aller mest frem til. Nei, er det? Det er en kokos. Ja, angiveligvis. Hva er det for noe? La meg knipse på noe her før vi går så veldig mye lenger. Så vi vil bare spore helt av her. Vi ser at det er. Red Bull The White Edition med kokos og blåbærsmak. Med kokos og blåbær. Jeg håper kokosen er i den holderen og blåbæret i den holderen og at det ikke mikses. Skal tro hvorfor man ikke kan få det med to sånne åpne ting og så... Eller åpne hver ene. Jeg vet ikke. Kanskje da er en dårlig del. Men skal du bare ta og skynde? Ja, du skal bare ta og skynde. Ja, da har du rett i det. Jeg skal åpne. Den er i hvert fall blitt vel kyld. Ja. Kyld. Jeg tror det er en sånn svensk. Det skal stå her en plass. Den har blitt vel kyld i kjøleskapet. Ja, det skal stå etter en. Det serveres vel kyld eller noe sånt. Kom igjen. Jeg trenger at det står det. Det står ikke det. Det bruker å stå i Norge. Hvorfor står det ikke? For at svenskene vet mer. De bare vet det av natur. Men ser til langs. Her til langs er Red Bull en såpass ny ting at... Ja, men hvorfor trenger vi å ha det sånn på svensk da? Nei, nettopp. Jeg var inne på et poeng her. Men? Ja. Den lukter godt. Den lukter alldeles ikke dumt. Nei, det er jo den er blå. Vi har lært av våre speil. Du er sikker på den peskvatten her er nok til at... Ja, ja, ok, greit. Nei. Ja, for da... Nei, da. Vi overlever uten. Nei. Ja, jo. Da. Jeg overlater til testpingvin nummer 1 for således å finne ut at testpingvin 2 henger der. Det står, jeg har stået der. Det skal utføres av testpingvin 2. Ja, men det er bidt testpingvin 2. Det er testpingvin 2 av bildet. Den lukter søtt. Den lukter en veldig søt, funky versjon av Red Bull. Ja, lukter jeg synes... Nå, ja. Jeg synes ikke den lukter ille i det. Ok, kanskje litt ille. Hæ? Du skal bare ta en munnfull. Se for deg at noen har sett kokosnøtter på TV. Hæ? Og så, så har jeg sett at, den vet jeg hvordan den smaker. Den smaker akkurat som den vanvettige billige parfymen fra Europris som gikk ut i 1932. Og så har de blandet det med Red Bull. Og tilsatt noe annet og gulp. Den smaker nøyaktig. Aktig det samme som UB's rocker sin sånne her dusjshampoo-ting. For det er umulig å bruke den i skolten, så renger ikke det, altså det ikke renger og du får smake på det. Jeg har smaket på det, for den lukter godt, men den smaker ikke godt. Dette lukter akkurat det samme som den. Smaker, nettopp. Lukter var ikke så ille. Nei, den lukter ikke kokos i det hele tatt. Den kokossmaken, altså harsk, besk, såpåt. Er det ekte kokos? Det kan jeg ikke leve annars forestille meg at det er. Jeg står på svensk. Ja, det er syrlig. Nei, det er bare med smak av kokos. Jeg vet ikke, det er på norsk. Det må være på norsk, det er en å. Kanskje det er norsk-dansk sak. Nei, det er ikke en a, men to som er tødler over en å. Ja. Så, men det kan være norsk, svensk og dansk de har. Nei, et og samme ordet. Okay. Der. Det er både en norsk å og en svensk å. Jeg skal ta et bilde og spille på skjermen, men det var ikke... Ratingmessig sett for din del, for... Jeg går ut fra at det er et dårlig tegn. Ratingmessig sett for min del, så får den en rangende sangenes 0 av 10. Den var heller uheldig på smak. Når du har fått smaken på UV's Rocker sine produkter, så går du over til dette, for da blir det blendet helt perfekt.
Jeg tror jeg skal si meg relativt enig der, men jeg tror faktisk talt. Problemet hvis jeg gir deg noe mer enn en nuller nå, så er det jeg som har drekt deg, Kuppe. Hvis du ikke vil hive dem, så er det du som har drekt deg. Det var jo en kave, jeg kommer ikke hive deg. Men, og den livar opp kropp og sinne. Ikke sjæl, ikke. Det skal den bare gjøre, den kan live opp noen andre. Smaken er fæl nok til å velge vekk folk fra de døde. Skal jeg sette på et tall her også? Og det tallet kommer til å være et entall, for at, jeg har kjent verre. Ja, det har jeg også. Kulsyremessig sett, så synes jeg her var helt ok. Ja, men igjen, i min formening er det at de har mer kulsyre i ting i Sverige enn vi har i Norge, som er helt seriøst. Men Red Bull har vært ganske greit med kulsyre. Jeg synes Red Bull i Norge har vært nok så flat, men det kan gå til en sette en eller annen slags kar inn med et barrom og rester på dem før de satt ut i butikk. Jeg vet ikke, det er det i hvert fall. Men uansett, ratingmessig sett så er alt bedre velstånd her, og jeg skal selvfølgelig... Det veier han. Hæ? De kjører seg til norske veier, ja. Spesielt her i området. Ja. Hun er inne på et veldig godt poeng. Vi vet jo hvorfor det minner kulsure i lasketrekker i Norge, for at veiene våre er pestelendige. Men svenske mest av de på jobb av livet for å gjennomprate til sin svenske standard. I hvert fall, uansett, ratingmessig sett er vi ferdige. Flott, bra, tallene er forsvunnet i hvert fall. For du har drept oss susla med noe annet på kjøkkenet. Ja, det blir jo lenge siden sist vi har susla med dette. Ja, jeg tror vi kom fra til rundt om en måneds tid siden. Ja. Men jeg lurer på, skal vi bare hive oss i denne turen først og sist, og så kakker vi på den igjen? Jeg tror vi gjør det. For å finne ut i tur sånne ting, sånn som hva vi skal ha til mat, så går det like lett denne tradisjonsrike turen. For så lurer du å finne ut av hva er det du har puslet så mye med i dag? Deg. Ja. Ekte heimlaget deg. Så da er det veldig godt mulig at det blir sånn kyllingpizza nå kl. 18.34 på en lørdag. Jeg vil tippe at klokka er nærmere 19 når kyllingpizzaen er klar for først når den stekes. Altså både pizzaen og kyllingen. Men jeg har ordnet det klart her. Så alt ligger til rette for det i hvert fall? Alt ligger til rette for det. Vet du hva jeg skal gjøre? Nei. Jeg skal huske å slå på ovnen også. Ja, for da sparer du enda mer tid. Ja. Så det er ganske bra. Ikke så aldri vært, men hvor lang tid har du på med? 20-30 minutter, ish. Det er jo ok. Nei, men jeg skal vel alltid klare å finne en måte å få brukt opp den tiden. Jeg tviler ikke. Du gjør ikke det, nei. Nei, men dere kan jo gå med middagsbordet. Ja, vi gjør så. Hun bommer ikke så veldig mye. Klokka er 19.16, så det er egentlig ganske bra. Ja, det kan vi se. Hvorfor tok jeg et papir når jeg ikke trenger et papir når vi har kniv og gaffel? For det kan jeg, man trenger et papir allikevel på det, han. Saus og sånt. Du har en tendens til å skvosje. Ja, egentlig ikke. Nei. Den oppfører seg ganske bra de siste årene. Det kan være for deg at det er mindre fett på kyllingpizza enn en annen pizza. Så det ikke skorses like mye fett ut av det her med. Så teknisk sett så er den helt på seg ikke billigere, men sunnere? Den er ganske mye sunnere enn pepperoni-pizza, eksempelvis. Ja, det skal ikke så veldig mye til da. Eller pizza-gifla. Ja, det skal nok neppe så veldig mye til der heller. Nei. Ikke tipp. Men vi skal se litt Once Upon a Time, og vi begynner å, vi har gjort et stort innhøg i den. Ja, vi er rundt om halvveis. Ja, sånn cirka. Så spesielt nå med sykdom og alt mulig sånt, ja. Så har vi ikke noe annet enn gjæring å sette og se på TV. Vi fikk gjort litt med båten i dag. Vi har teknisk sett en hel masse annet å gjøre, bare at vi klarer ikke. Vi klarer ikke, og noen gidder ikke, og de har ikke løst. Jeg har ikke vært i form til eksempelvis å bake og prøve. Nei, eller kake og muffins og alt mulig sånne ting. Gifla og skoleboller. Det skulle hun gjort. Ja. Tenk hvor godt hun behøver stått og et og et og et. Ja, hvorfor vi har sett ut da? Jeg napper noe av den gøye. Men vi skal i hvert fall gjette maten nå, så litt på TV. Og så tror vi kakka på den igjen i morgen, eller hva du tror. Jeg tror det kan være en stekende, knakende, fantastisk god idé. Med det så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi sees igjen.